Våren er kommet til Stavanger-området, og mosvannet frister til en spasertur. Endene kjemper med måker og til og med duer om matbittene. De spaserende må dele plassen med syklister og med joggere. For pensjonisten Martin Müller og fuglehunden Senta er det en svært spennende dag. De håper å møte grågåsen Petter med den brukne vingen som de mater. Og her skal vi få oppleve en utrolig gjensynsglede og kontakt mellom gås, fuglehund og menneske. Mens andre, hender, gjess og svaner, forblir i det våte element etter mating, lar Petter seg til og med overtale til en spasertur mosvannet rundt. En hvil underveis har den heller ikke noe imot. Men avskjedsklappingen forstår den ikke. Først når den oppdager at det bærer ut av parkens herligheter, snur den seg om og vender tilbake til herlighetene nede ved mosvannets kanter.